Så dette blir en innledning for ligninger, for å så at du kan forstå hva er en ligning, og hvordan kan jeg lese en ligning. Så det første spørsmål, hva er en ligning egentlig? Det som er litt kult er at det er ganske enkelt egentlig, og vi har jobbet med ligninger siden vi var i barneskole. De to eksempler her er ligninger egentlig. Det er fordi de inneholder en likt tegn, begge to. Og hvis vi tenker litt over det, at vi ikke ofte tenker over det, men det er litt viktig å skjønne at dette her, 2 pluss 2, likt med dette der. Det er derfor vi bruker den likt tegn. Så egentlig vi har jobbet med ligninger for lenge. Men vi må begynne å sette denne prinsipp fast, at den likt tegn har en ganske kraftig betydning. Hvis det står der at det likt, så må det være likt. Så med denne eksempel hvor vi har 2 pluss 2 på den siden og 4 på andre, vi alle vet at de jo likt, at verdien på 2 pluss 2 likt med 4. Så alt går i balanse her. Derfor jeg bruker denne vekt for en eksempel. Denne prinsippet skikkelig viktig å ta med. Så det betyr da at det sant. Det vi skriver her sant. Er de ikke likt på hver side, og ting ikke går i balanse, så kan vi ikke si at det likt. Da blir det ikke sant, og da går det ikke. Så husk på det, at en likt tegn viktig. Men når vi jobber med ligninger, så finnes det ofte, nesten alltid, en for eksempel x-verdi, en variabel. Det kunne være en x, a, b, c, z. Alle slags bokstaver kan brukes som en variabel. Men enda, det samme greie hvor vi har den likt tegn. Så har vi nå på den siden, nå på andre, og de må være likt. Så i denne eksempel som var på følgebildet, 2 pluss x likt 4, vi kan jo alle for det meste løse det i hodet. At vi behøver ikke gjøre noe spesielt for å løse det problemen har, som bare 2 pluss hva likt 4. Og det jo 2. Så med denne likning, x likt 2. Det var en stigt 2. X likt 2. Litt bedre. Så hvis vi setter en toer inn der for den x-verdi, så blir den sant. Men problemet at det ikke alle ligninger som så enkelt. Så mange av dem, som de to har, mer komplisert. Men vi har enda den likt tegn i alle tre. Tingen at vi kan ikke bare se på de to eksempler under her, bare se på dem og skjønne hva svaret ikke sant? Det kan vi gjøre i den første. Vi bare ser på den og tenker, ja, x må være 2. Men de er ikke slik. Vi ser på dem og tenker, ja, hva kunne x være? Vi kan ikke bare begynne å stikke en tall her. Det kan ta en evighet og finne svar, og kanskje du ikke finner det. Men vi trenger da noen verktøy for å prøve å løse de problemene hvor vi ikke ser svaret rett foran oss.
Så hva slags verktøy? Det er selvfølgelig ikke de verktøyene der vi skal bruke. Det som er kult, det er verktøyene at vi skal nå ha i ungdomsskole. Ting vi har jobbet i mange år med. Og det er bare enkelt matteverktøy. Pluss, minus, ganging og deling. Og den delingtegn, den er den vi bruker i USA for å skrive deling. Så det er litt annerledes, men det var den jeg fant på nett. Samme verktøy. Pluss, minus, ganging og deling. Så med de ting, så kan vi gå inn og begynne å forenkle de ligninger, så at vi kan komme til et svar. Så her er hva vi skal huske fra hva vi har sett så lenge. At en ligning er en mattestikk som på grunn av denne er likt tegn må gå i balanse. Det må være det samme på hver side. Og at når vi ser en ligning som er for komplisert for å bare se svaret rett foran oss, så må vi gå opp i våre verktøykasser som ligger i hodet, og bruke pluss, minus, ganging og deling, som jeg liker nå å kalle for sånn manipuleringverktøyer. Fordi det er det vi skal gjøre. Vi skal manipulere den for å se litt mer enkelt ut, og for å komme til et svar. Men vi må alltid huske på denne balanse. Ikke sant? Så hvis vi skal gå inn og gjøre noe til denne ligning, for eksempel hvis jeg er plaget av denne minus 1 her, og vil bli kvitt av den. Hvis jeg bare går inn og tar det bort, nå er den ikke lenger i balanse. Ikke sant? Fordi jeg har forandret noe på den siden. Så hvis jeg skal gjøre noe til denne, enten er det pluss, minus, ganger eller deling, så må jeg gjøre det på hver side. Og hvis jeg gjør det, at jeg gjør akkurat det samme til hver side, så kan jeg holde denne balanse som er så viktig, mens jeg manipulerer ting for å finne svar. Og vi skal manipulere det med et mål, og målet er å bruke de verktøyene til å få X alene på én siden av ligningen. Så igjen, husk på balanse. Vi kan gå opp i våre verktøykasse og bruke de verktøyene til å manipulere den ligningen. Vi må huske på reglene rundt pluss, minus, ganging og deling, og vi må huske å gjøre akkurat det samme til begge sider underveis. Gjør vi det, så holder vi balanse, og så kan vi komme til å få X alene på en side, og da får vi vite hva er verdien på X. Så nå skal jeg prøve å løse denne eksempel som var på førre side. Og som en varsel, jeg bare sier at denne er litt mer komplisert enn det behøver være for første ligning du skal ta. Så ikke bry dere hvis det ser litt for mye ut akkurat nå, fordi det kommer noen enkelte eksempler i andre videoer. Men jeg vil bare vise at hvis jeg holder balanse og bruker de verktøyene, så kan jeg komme frem til et svar hvor jeg får X på en side alene, og så finner jeg ut verdien på X. Så, jeg skal bare tegne en strekning her, bare for å skille den ene side fra den andre. Jeg skal forsterke den er likt tegn litt, og husk på den. Så det er de to sider at jeg skal jobbe med, og jeg må gjøre det samme til hver side for å holde balanse. Så det første jeg kan gjøre er å gjøre en enkelt
forenkling av den, fordi den 5x og 3x som sitter på en side kan være satt sammen. Da har jeg ikke forandret noen verdier, men jeg kan bare si at 5x pluss 3x har 8x, så det er 8x minus 8, og over her har vi enda x minus 1, og så er likt. Så allerede det er litt bedre. Jeg har ikke gjort noe særlig enn bare å sette de to sammen. Men nå kan jeg begynne å manipulere den litt mer. Så vi kan si at vi skal holde på x-verdien på den høyre side over her. Så vi skal prøve å få x alene på den siden. Så vi kan begynne med å si at okay, den x-verdi her har en minus 8 ved siden av. Så vi kan fjerne en minus 8 ved å si pluss 8. Fordi minus 8 pluss 8 er jo 0. Så i neste skritt på den siden, vi har fjernet det. Og så har vi bare nå 8x. Og så setter vi inn våre arliktegn. Men det er et problem, ikke sant? Fordi jeg har gjort noe på denne siden, så ting har gått ut av balanse. Jeg må gjøre det samme på hver side. Så da må, hvis jeg har satt pluss 8 på den siden, så må jeg si pluss 8 over her også. Og 8 pluss 8 minus 1 er 7. Og så har jeg x. Men nå er det sånn pluss 7. Så der, nå er det x pluss 7 er likt 8x. Så ting begynner å bli enda enklere. Vi begynner å nærme oss. Men vi skal ha x alene på en side, men jeg har x på begge sider. Så jeg må fjerne x fra en av de sidene. Og siden det er bare en x her, så kan vi si minus x på den siden. Hvis jeg gjør det her på den siden, for å holde balanse, så må jeg gjøre det her også. Og da er det at de blir borte, fordi x minus x er 0. Og så har vi bare 7 her. Og 8x minus x er 7x. Og så har vi en liktegn her. Og nå er det at den 7 som ligger tett inntil x, det betyr 7 ganger x. Jeg må bli kvitt av den 7. Og når det gjelder ganging, så motsatt av ganging på en måte er deling. Så hvis jeg deler denne siden med 7, 7 delt med 7 er 1, og 1 ganger x er bare x. Siden jeg delte med 7 på den ene siden, så må jeg dele med 7 på andre. Og samme svar. 7 delt med 7 er 1. Og så har vi våre arliktegn. Så x er likt 1. Og vi finner ut, hvis vi setter en ener for x-verdien i denne ligningen, så det betyr at 1 minus 1 er likt 5 ganger 1 pluss 3 ganger 1 minus 8. 1 minus 1 er 0. 5 ganger 1 er 5. 3 ganger 1 er 3. 5 pluss 3 er 8. 8 minus 8 er 0. 0 er likt 0. Det er sant. Går i balanse. Så vi vet nå at x er likt 1 i denne.
Så største poeng her er at hvis du ser litt på det, du ser at vi startet med en ligning. På første skritt så plusset vi en 8 på hver side. På neste skritt, vi tok minus x på hver side. Og i siste skritt, vi delte hver side med 7. Og til slutt fikk vi 1 er likt x. Og igjen, det var litt mer komplisert enn det måtte være. Men nå har du sett det, at hvis vi bruker enkelt matematisk verktøy, holder oss til reglene rundt det, og holder balanse, balansen er viktig, tar det skritt for skritt, så i 3 skritt så har vi kommet til et svar. Det finnes mange flere videoer med mange flere eksempler, og hvis du klikker der, så kommer du til en playlist med de enkleste eksempler. Du kan starte der, og så kan du gå over til en annen playlist med vanskeligere eksempler som inneholder brøk og desimaler og masse rart. Men starte med de enkelte og bare bygge opp. Men prinsippene hele veien er det samme, uansett hvor komplisert denne ligning ser ut. Du bruker det samme verktøy, de der. Men hvis ligningen er veldig stort og komplisert, det bare tar flere skritt. Så det tok 3 for den, men kanskje det finnes en annen ligning hvor du må ta 8 skritt for å komme til svaret. Men du kommer frem. Bare bruker enkelt verktøy og holder deg til reglene med matte. Holder balanse, og så finner du svar. Så lykke til. Håper det har vært av hjelp.